Når jeg kom opp igjen i 2018, da hadde jeg vært 23 år i Norge, fikk meg jobb her oppe, en 2 måneders kontrakt. Men etter en uke, jeg bodde litt lenger nede i dalen, etter en uke og kikket opp på Sukkertoppen, som er et av fjellet rundt Longyearbyen her, så var det som en knyttneve i trynet. Magnus, du er hjemme. Ja, Magnus Huseby er navnet mitt. Jeg kom her første gangen tidlig på 60-tallet, og foreldrene mine flyttet opp her. Da var jeg 4 år gammel, og som en 4-åring så er du bare nødt til å følge med. Og så jeg har jo godt og vel 30 år på øya, men stort sett her i Longyearbyen. Så jeg kjenner Longyearbyen godt. Det som jeg opplever som det beste med Svalbard, og kanskje spesielt Longyearbyen, er årsidene, folka, samhørigheten, hjelpsomheten, naturen, ja, som du skjønner, vekstende årstider. Sommeren så kan vi ha gått over 20 grader, vinteren kan vi ha gått under 30 grader, minus selvfølgelig.